det var tider det. Ulle var hjemme med ånda. Det var tider det. Tida strapper til. Ja, du veit, moderne er det blitt. Et tastetrykk man får kontakt med folk over hele verden. Ja, moderne er det blitt. Maskiner gjør jobben. Man kjøper mat og ting på nett. Og så blir det levert på døra gitt. Tiden det, de har strammer til.